Hei alle sammen. I dag så skal vi leke en lek som heter Løp, løp, mine hester. Da skal alle sammen løpe som hester. Og så er det litt forskjell på om man er inne, eller om man er ute når man leker den leken her. For hvis man er inne, så må man løpe litt mer forsiktig, sånn som innehester. Litt mer sånn. Hvis du løper ute, da er det bare å løpe full fart. Men du må huske å bruke ørene. For i denne sangen så er det viktig å høre forskjellen på det når vi skal løpe, og skal stå, og om vi skal gå bakover når jeg synger hepp, hepp, hepp. Aller først skal synge sangen en gang uten bevegelser. Sånn går den. Løp, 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 mine hester, løp, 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 stå. Løp, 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 mine hester, løp, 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 stå. Hepp, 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 tilbake hester, hepp, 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 tilbake stå. Åh, løp, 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 mine hester, løp, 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 stå. Og sånn går sangen. Og med bevegelser så blir det sånn her. Løp, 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 mine hester, løp, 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 stå. Løp, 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 mine hester, løp, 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 stå. Hepp, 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 tilbake hester, hepp, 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 tilbake stå. Åh, løp, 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 mine hester, løp, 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 stå. Og sånn går den sangen. Bra jobba alle sammen.